Mads Gilbert lægger altså ansvaret helt ensidigt på Israel. Han siger endda, at Israel helt bevidst skyder efter civile, særligt kvinder og børn. Israel insisterer jo på, at de gør, hvad de kan for at undgå civile tab. Jeg talte med ham lidt tidligere i dag og spurgte ham, hvad han mener om det. Det er en helt umulig løgn. Det er ikke sant. Da hadde de dag for dag ikke drept kvinner, barn og eldre sivile. Til nå er 1660 drept. Av de er det nå nær 300 barn og nær 200 kvinner. En så moderne hær med så presise våpen kan umulig beskytte de sivile når 80% av de skadde og drepte er sivile. Du sier ligefrem, at israelerne bevisst sikter efter sivile, særlig kvinner og børn. Hvor ved du det fra? Det sier jeg ikke. Jeg sier at når man så hemmingsløst bomber et område hvor gjennomsnittsalderen på befolkningen er 17,6 år, og hvor det ikke finnes noe sted å flykte, da vet man også, når man bomber bolighus, skoler, sykehus, så ja, vil man også bombe sivile. Men det sa du faktisk til Middle East Monitor her i sidste uge, den 14. juli, der sa du, israelerne skyder bevisst efter sivile, særligt kvinner og børn. Og så spør jeg deg, hvor ved du det fra? Kan du dokumentere, at de bevisst sikter efter kvinner og børn? Det får du spørre de israelske kommandantene om, men det vi får inn på... Det er dig selv, der har påstået, at israelerne skyder bevisst efter kvinner og børn. Det er slik at de tapene og de skadde vi ser på Shifa-sykehuset er i 80-90% sivile kvinner, barn og gamle. Vi vet at israelerne systematisk har bombet FN-skoler, sykehus, og da er det for meg ingen annen forklaring enn at de ikke... Du sier Israel systematisk bomber sykehus og skoler. Det er jo simpelthen notorisk forkert. Det er ingen dokumentasjon for at Israel systematisk bomber skoler og sykehus. Jo, det er det. De har til nå bombet i alle fall 14 ulike sykehus. 3 sykehus er stengt på grunn av bombing. 20% av sykehuskapasiteten i Gaza er forsvunnet på grunn av bombing. Og det er en rekke FN-skoler som er dokumentert som shelter, som er bombet med mange drepte og mange skadde. Dette har jo FN selv protestert på det aller sterkeste på. Ja, precis som FN har protesteret mot at Hamas bruger skoler åbenlyst til at gemme deres raketter, som bliver sendt ind mod Israel. Det er selvfølgelig ingen som skal gjøre det. Jeg har ingen spesiell... Altså, jeg støtter ikke Hamas, og jeg støtter ikke PLO, og jeg støtter ikke Fatah. Jeg støtter det palestinske folket, og det er selvfølgelig slik at om det skytes raketter fra palestinerne mot sivile områder i Israel, så er det nøyaktig like forkastelig som at det skytes i israelske raketter. Ja, men så er det bare mærkeligt, at du ikke siger det, når du kritiserer så ensidigt Israel. Der er jo talrige rapporter om, at Hamas direkte bruger civile som skjold, forhindrer dem i at evakuere de ramte områder, sender folk tilbage i bygninger, som de ved bliver ramt. Altså misbruger civile for at beskytte sig selv. Hvorfor nævner du ikke det? Og må jeg spørre om, hvilke bevis du kan lægge frem for det? Lad os vise dig det første bevis. Hamas' talsmand Abu Soudi sagde det forleden dag. سياسة أثبتت نجاعتها في مواجهة الاحتلال من ناحية وأيضا هي تعكس طبيعة هذا الشعب البطل هذا الشعب الجريء ونحن في الحركة ندعو شعبنا إلى اعتماد هذه السياسة لحماية البيوت الفلسطينية. Det han siger er altså direkte oversat, vi bruger menneskelige skjold, det er et effektivt våben mod israelerne, vi opfordrer folk til at beskytte institutionerne med deres liv. Ja, det får du ta opp med Hamas sin talsmann. Jeg representerer ikke Hamas. Jeg sier jeg gjentar. Jeg tar avstand fra enhver bruk av sivile og enhver skyting og beskytning av sivile. Uansett om det er palestinere eller israelere som gjør det. Men vil du ikke medgive... La meg gå. La meg. Nå skal jeg snakke ferdig.
Jeg gjentar, til nå er altså 10.400 palestinere drept eller såret. Det er et voldsomt tall, og 80-90% av disse er sivile. Da kan man altså snakke med Hamas om hva de mener om den saken. Som en norsk lege som har sett de sivile tapene i Gaza, så sier jeg at denne krigføringen er fullstendig uakseptabel. Den er i strid med folkeretten, og den er i strid med internasjonale humanitære. Men du retter jo ikke, vi har ikke hørt deg når du har siddet nede på hospitalet i Gaza, rette kritikken mot Hamas, som du nu siger, det godt kan være rent faktisk beskytter sig bag civile. Du har selv arbeidet på Al-Shifa-hospitalet. Den finske avis Helsinki Sanomat kunne forleden fortælle, at Hamas fyrer raketter af fra parkeringspladsen, der går opp til det hospital du selv har arbeidet på? Ja, det har ikke jeg sett. Det er mulig han har sett det. Jeg har ikke sett noe slik. Min oppgave er å behandle pasienter, og jeg ville behandlet en israelsk pasient på samme måte som en palestinsk pasient. Hør her. Hvordan palestinerne fører sin frigjøringskamp, det må palestinerne bestemme selv. Jeg støtter ikke Hamas, jeg støtter ingen politiske fraksjoner, jeg støtter alminnelige palestineres rett til å gjøre motstand mot okkupasjon. Du snur det hele fullstendig på hodet, og det er en vanlig taktikk i denne diskusjonen å legge skylden på palestinerne. Jamen, jeg ber deg bare om å forholde deg til. Du sier at din oppgave er å behandle syge og sårede palestinensere, der er blevet ramt af den her forfærdelige krig. Det er der ikke nogen, der sætter spørgsmålstegn ved. Det er et fænomenalt, fantastisk og beundringsværdigt arbejde. Jeg stiller spørgsmålstegn ved dine politiske synspunkter. Og der er det, jeg så henviser til for eksempel Washington Post og Frankfurter Allgemeine og en række andre medier, der siger, at det hospital, du har arbejdet på, er blevet brugt som hovedkvarter for Hamas-ledelsen. Du er blevet misbrugt. Du er blevet misbrugt af en terrororganisation. Og når ble dette sannhedskilder uten bevis? Denne påstanden om at Shifa er hovedkvarteret til palestinerne, det ble fremsatt i 2009, i 2012 og ble fremsatt på nytt nå. I 2009 gemte Hamas-lederen Ahmed Jabari sig på Shifa-hospitalet, som du selv har arbeidet på. Jeg har kunnet gå fritt omkring på Shifa-sykehuset, ta de bildene jeg ønsker, snakke med hvem jeg vil. Jeg kan selvfølgelig ikke si at jeg har vært i hver eneste krik og krok, men det er altså slik at så langt jeg har sett, og doktor Erik Fosse har sett, så har ikke vi sett at dette er et kommandosenter for Hamas. Igjen, hvor er de konkrete bevisene? Hvor er billedbevisene på dette? Jeg oppfatter, og inntil jeg får et annet bevis, oppfatter jeg Shifa-sykehuset som et sivilt sykehus. Altså det her, det kommer fra journalister fra både Frankfurt Allgemeine og Washington Post, der har været på hospitalet. Jeg henviser også til Helsinki Sanomat, den respekterede finske avis, der siger det samme. Opfatter du Hamas som en terrororganisation? Jeg oppfatter Hamas som en politisk organisation, som står på palestinernes side, som er definert av Israel og USA. Opfatter du Hamas som en terrororganisation? Nei. Det gør du ikke. Altså Hamas, som står bag talrige bombeangreb på israelske civile, på restauranter, i busser, ved busstoppesteder. Dette Hamas opfatter du ikke som en terrororganisation? Like lite som jeg opfatter PLO som en terrororganisation etter USA og Israels sine definisjoner, så er etter min mening palestinernes organisationer, uansett hva de gjør, så blir de definert av Israel og USA som terrororganisation. Jeg spør deg om du opfatter Hamas som en terror. Deg der er så opptatt av sivile ofre, deg spør jeg om du opfatter Hamas som en terrororganisation, der direkte forsøger at dræbe så mange israelske civile som muligt. Men hvis de havde haft det som mål, hvordan kan du da forklare, at der er tre civile israelske dræbte? Jeg taler om Hamas' historie. De har igennem de sidste årtier dræbt flere hundrede civile israelere, og det vil du ikke opfatte som terror. Jeg opfatter staten Israel i dagens situation som en terrorstat, som driver statsterrorisme mot det palestinske folket. Okay. Og så er jeg enig med dig. Jeg er helt enig med dig, at enhver organisation, som driver terror mot civile, skal fordømmes. Men i dag brukes begrepet terrororganisasjon som et politisk virkemiddel for å ekskludere folk fra en politisk prosess. Efter terrorangrepet på USA den 11. september 2001, der sagde du til Dagbladet, at angrebet på New York var ikke en overraskelse. De undertrykte har, citat, en moralsk ret til at angribe USA med hvilket som helst våben de har til rådighed.
Hvis du hadde fulgt med og gjort din hjemmelekse litt bedre enn du åpenbart har, så hadde du ført, så vet du at jeg har dementert det intervjuet i hvert fall 5 ganger offentlig. Så det gjelder ikke. Det var en tåpelig uttalelse i en situasjon hvor jeg ble gjengitt unøyaktig. Hvis du hadde gjort hjemmelekse av de som journalist, så vet du at jeg er mot enhver form for terror mot sivile. Hvis du hadde gjort hjemmelekse av de som journalist, så hadde du lyttet litt mer til mine erfaringer fra skifferen. Jeg ber deg bare om å forholde deg noenlunde neutralt, som du selv påstår du gjør, til en konflikt mellom på den ene siden Israel og Hamas. Og jeg ber deg opprettholde et minimum av journalistisk objektivitet og etterrettelighet i din argumentasjon med meg. Du trekker fram et intervju som er dementert utallige ganger, og så bruker du det som en slags sannhetsvitne på at jeg mener dette. Det er meget rimelig. Du, på den ene siden sier du at, du er imot terrorisme, og du er imot, og du har en utrolig troverdighet i den internasjonale offentlighet på grunn av ditt humanitære arbeide. På den ene siden sier du at du er imot terror mot sivile, men du nekter å kalle Hamas for en terrororganisasjon. Det er den dobbeltmoral jeg bare spør. Nei, det er ikke noe dobbeltmoral. De undertrykte som slåss mot okkupasjon vil alltid få stemplet terrorister. Den norske motstandsbevegelsen i 1940-1945 og den danske motstandsbevegelsen ble kalt terrorister av de som okkuperte våre land. Slik er det. Den enes terrorist er den andres frigjører. Og så legger jeg til. Jeg er imot enhver form for å rette våpen mot sivile. Og jeg gjentar. Det er 3 drepte israelere. Det er 3 for mange. Ingen israelere skal bli drept. Sammenligner du Hamas med den norske og danske frihetsbevegelse mot nazisterne under 2. verdenskrig? Jeg prøver å si til deg, hvis du er i stand til å lytte, og ikke bare har en agenda om å prøve å på en måte drive retorikk, så prøver jeg å si til deg at i en situasjon hvor man er okkupert, så har altså den okkuperte befolkningen rett til å gjøre motstand mot okkupasjon, også med våpen. Det står i folkeretten. Det gjorde danskene, det gjorde nordmennene, det gjorde en rekke europeiske land. Og da blir man altså av de som okkuperer kalt for terrorister, man blir kalt for krigsforbrytere, og så videre. Det er en del av propagandamaskineriet som du nå oppfører deg som en del av. Nei, jeg stiller deg bare et spørsmål. Du har jo en klar politisk holdning i det du sier. Du uttaler deg jo ikke bare som lege. Du har vært aktiv i det revolusjonære norske parti Rød. Hvis du ikke gjorde et så prisverdig medisinsk humanitært arbeid, så vil ingen jo kunne ta din politiske synspunkter alvorlig. Men jeg gjentar, det er også 3 drepte israelere. Det er 1660 drepte palestinere. Av dem er det 300 barn. Hva ville verden ha sagt? Hva ville verden ha sagt hvis palestinske fightere hadde drept 300 israelske barn i løpet av 3 uker. Hva ville verden ha sagt da? Ville da palestinerne blitt utsatt for noe annet? Men det har altså Israel gjort. De har altså drept nær 300 palestinske barn i løpet av 3 uker. Og hvordan kan man forsvare det? Det er jo ingen som fordømmer det. Det er liksom helt greit. Det er fordi at de har satt seg i en situasjon. Hva slags respekt viser Israel for internasjonal humanitær lov? Et siste spørsmål til deg. Middle East Monitor citerer deg også for å si at Israel er i gang med et genocide, altså et folkemord på palestinenserne. Hva mener du med det? Jeg mener at de systematisk utrydder den palestinske befolkningen gjennom denne massive våpenbruken. Nå er det altså over 10.000 drepte og skadde på 3 uker. Er vi enige om at et folkemord defineres som et bevisst forsøk på å utrydde en hel befolkning? Jeg oppfatter situasjonen i Gaza i dag og disse 3 ukene som systematiske forsøk på å nekte palestinerne rett til å behandle sine syke, sine skadde. Det er jo ikke et folkemord. Det er så systematisk at jeg mener at det grenser til et genocide, og det er jeg ikke alene om å mene. Nei, det mener Hamas også. Det er det mange internasjonale folkerettseksperter som mener. Det er det faktisk ikke. Det er ikke særlig mange. Det er det faktisk ikke. Men det mener Hamas. Men alle dine forsøk på å identifisere meg med Hamas, de faller til jorden. Jeg sier, jeg støtter ikke Hamas, jeg støtter ikke Fatah, jeg støtter ikke PLO, jeg støtter ikke PA. Jeg støtter ganske enkelt alminnelige palestinere og deres rett til å gjøre motstand. Det er faktisk en folkerett, og det er en legitim kamp mot en okkupant som ikke viser noen som helst nåde, hverken for sivile, for skoler, for bolighus, for ambulanser eller for sykehus. Takk fordi du var med.